Men først til et orkester som ikke har nådd pensjonsalderen enda. For etter A-ha så er de vel den norske popgruppen som har hatt størst suksess i utlandet. De er kritikerfavoritter og har vunnet Spellemannsprisen, men det store internasjonale gjennombruddet har latt vente på seg. I morgen åpner de jubileumsturnéen på Ås, for i år fyller de 10 år. Kategorien 1992, er det vel, selv om vi er i 93, er altså vunnet av Bel Canto. Hvordan var vi, Nils, for 10 år siden? Vi var ganske, jeg tror vi var mye mer ganske seriøse på ting. Vi var vel kanskje litt som bønder på bytur, egentlig. Vi var ikke happy. Jeg hadde det ikke spesielt bra. Jeg hadde hjemlengsel, og jeg skjønte vel egentlig at dette var litt feil. Nei, jeg tror jeg er god gammel Anneli. Vi var litt sånn uforberedt på å måtte klare oss såpass mye på egen hånd som vi måtte. Å jobbe såpass tett, så... Men, Det hadde ikke vært noen folk inne og forma oss på den måten. Det liksom ikke, vi har kunnet fått lov å jobbe veldig selvstendig. Og jeg tror det har vært forutsetningen for at vi har, i det hele tatt har giddet å holde på. Da han sluttet, så var det vel helt naturlig for oss også å skifte litt stil. Det var ingen vits å prøve å kjøre det samme. Han tok med seg lydene og gjorde sitt, liksom. Og det var en helt naturlig oppløsning. Det var ikke noe bitre tårer og alt det der som folk skal ha det til. Like cherry trees with their blossoms all floating through the air. Det har vært både og. Vi har liksom vært borte i det minste uavhengige, fattigste selskapet, og så borte i det rikeste, største, og liksom kjørt limousin i New York og... Det har veldig vært en utbredt misforståelse om våre ambisjoner egentlig på akkurat det der at vi skal liksom være en sånn her som skal erobre verden på akkurat den måten. Vi har masse eksempler på akkurat det der som blir fremstilt i media som sånn her kom hjem med halen mellom beina. Liksom. Det er liksom godt å vise opp både når du drar ut med liksom ut i verden og når du kommer tilbake og sånt. Vi har vært vant til å jobbe med en drøss med forskjellige plateselskap. Ja. Og for andre gang nå så skjer det at vi er signet til en amerikansk label, og så blir labelen lagt ned. Ja, det skjer. Det må være oss, vi må være som virus. Så det som skjedde med oss nå, det var jo at vi var signet til et selskap som hørte inn under Atlantic. Akkurat den delen ble faktisk lagt ned. Nå er vi godt i gang med materialet til neste plate. Vi håper at vi kan gå inn i studio, eller hva jeg sier, vi har jo vårt eget studio. Vi har et litt sånn recordingstudio. Vi skal vel ikke sluttføre hele produksjonen her, men vi kommer til å gjøre veldig mye arbeid på egen hånd. Så i løpet av høst 97 satser vi på. Ja, det må jeg fortelle. Vi er i platebutikkene igjen. Kanskje vi satser på kanskje litt mer med leken, hæ? Ja, det har vi bestemt. Ja, nei, jeg kjenner det. Veien blir telt mens man går for våre vedkommende. Så det er jo det første i etterkant at vi klarer å se noe rød tråd i ting. Klarer du å se det? Ja, jeg tror det.